Hei, og velkommen til Learn Fundamentals. Jeg Silvia Ceres, og temaet I dag agil lederskap. Gjesten min Signe Marie Hernes Bjerke, en god gammel venn fra studietiden, og en av Norges beste pedagoger på tema. Gleder meg veldig til å høre deg, Signe. Velkommen. Tusen takk, Silvia. Det stas å få være her med deg I dag. Så, ja, like så. Jeg har egentlig hatt denne samtalen på ønskeblokka mi ganske lenge, og det har noe med å avmystifisere et tema som jeg ser egentlig hele offentlig sektor I Norge har blitt kjempeopptatt av nå etter pandemien. Ja. Og det dreier seg om ny kultur for en litt mer lærende, litt mer fleksibelt og kanskje litt mindre hierarkisk både ledelse og gjennomføringsmetodikk. Og vi håper da at du kan hjelpe oss å navigere dette landskapet slik at så mange som mulig forstår konseptene og forstår verdien. I will do my best. Det et veldig spennende tema. Det et spennende og viktig tema. Du, Signe, jeg skal bare si to ord om selve formatet før vi setter I gang, I tilfelle noen hører på oss første gang I dette formatet. Så Learn lager vanligvis 30 minutters samtaler om konkrete innovasjonshistorier, eller caser som vi kaller dem, som innovasjonsprosjekter. Veldig konkret, og egentlig ganske sånn bransjespesifikt eller bedriftsspesifikt. Nå det sånn at vi også lager noen generiske kurs, om du vil, på tema som reiser på tvers av bedrifter og på tvers av sektorer, og det kaller vi for fundamentals. Før kalte vi det for masters. Og ideen at du leverer en 2 timers foredrag, 4 foredrag, 30 minutter hver, som et slags podcastkurs. Og det veldig uformelt, det veldig samtalebasert, det lett å lytte til, men likevel så skal det inspirere folk til å gå og lære mer om et tema som veldig viktig for dem. Og det det vi lager nå. Første samtale dreier seg om en introduksjon til tema, med inspirasjon og grunnleggende konsepter, kanskje litt historikk. Andre samtale på 30 minutter dine favoritteksempler, som hjelper folk å huske hvordan dette fungerer egentlig. Folk husker bare eksempler her lært. Tredje dreier seg om verktøyskassa, så da begynner vi å gi dem noen metoder, kanskje noen teknologier som de kan bruke etter hvert for å anvende noe av den teorien de har hørt om og eksemplene. Og så det siste et lite verksted, hvor vi prøver å se, ja men hvis vi skulle anvende Lean på et lite SMB-selskap, vi kan bruke Learn som utgangspunkt. Hvordan ville det sett ut? Høres det greit ut? Yes, det høres bra ut det. Veldig bra. Og så starter vi alltid for selve faglig samtale, en liten personlig samtale, og der ber jeg deg fortelle oss hvem Signe, og hvorfor bryr hun seg om Lean og Agil og I det hele tatt nye ledelsesmodeller. Ja, først kan jeg jo starte med å forklare navnet Signe. Det fikk jeg jo veldig raskt på Universitetet I Oslo, Silvia, da vi studerte realfag og sånne ting. Så da ble Signe Marie til Signe ganske fort. Så mange kjenner meg kun under det navnet, men mange også som Signe Marie da. Lite begge deler. Og jeg har hele tiden etter informatikkodfag så tok jeg også PEDSEM og holdt kurs hele veien. Har vært veldig engasjert I best practice rammeverk. Jobbet mye med ITIL-rammeverket, som et best practice rammeverk som brukt over absolutt hele verden, med sertifiseringer som en sånn utrolig god basis da, for IT-organisasjoner, for å kunne lære av hverandre med best practice. Og det handler jo mye om prosesser og tjenester, altså få gode IT-tjenester som virkelig leverer hva kunden ønsker seg.
Og så hadde jeg jobbet veldig lenge med dette rammeverket før jeg tok mitt eget lean-kurs. Det var vel rundt 2007 eller noe sånt nå, mens jeg holdt IT-kurs fra 1999, tror jeg holdt mitt første. Jeg har blitt lenge i bransjen, Silvia. Vi er det gamle, Sigma. Ja, og lean, det kommer jo ikke sant, fra Toyota. Det er ikke nytt dette heller. Men det ser på det med å skape verdi på en helt annen måte. Den definerer verdistrømmer og ser ut fra verdien som genereres. Hvordan kan vi skape den uten at verdiskapingen stopper opp i organisasjonen? Fjerne waste når du fokuserer på fra kundens behov til noe verdi er skapt. Og det var det Toyota virkelig fikk, ikke sant? De skapte en eget produksjonssystem med fokus på den flyten, i stedet for fokus på siloer og ressurser, sånn som vi gjør her veldig ofte, og som vi har lang tradisjon for. Og med det i bagasjen, dette, ikke sant, med lean og verktøyene i lean, og også hele kulturen som preger et sånt miljø hvor vi hele tiden fokuserer på kundebehov, så begynte jeg å bli mye mer i stand til å hjelpe organisasjoner å forbedre seg. Og så passion kommer jo fra det at du virkelig kan skape endring og skape så store forbedringer som du kan med disse verktøyene. Så og hvis du bare tar litt videre, så er dette med Agile og DevOps, som jeg nå jobber veldig mye med, det er jo å bruke lean på utviklingsprosessen, altså softwareutvikling. Vi kommer tilbake til om det er bare softwareutvikling eller også organisasjonsutvikling og generell strategi. Ja, det er jo mye rundt dette begrepet her. Med kultur og ledelse og organisasjonsstrategi og nå skal jeg fortelle deg noe, Sigma. Og så skal jeg spørre deg litt, et litt sånn personlig eksempel på en hobby du har også til slutt. Men jeg har i 20 pluss år, da, siden vår tid på Institutt for informatikk og etter hvert også diverse doktorgrader og så videre, skammet meg over å være på den teoretiske siden av databehandling. Jeg har jobbet veldig mye med algoritmer og sånt. Det har tatt meg 20 år å skjønne at det å forstå kompleksitet og store oppskaleringsproblemer som vi lærte da innenfor informatikk, og hvilke metoder du bruker for å få de programmene til å funke, men også de programmene til å tilpasse seg problemendringsbildet, ikke sant? Det er noe av det viktigste man trenger nå for å forstå dette ekstreme komplekse samfunnet i stor dynamikk som vi lever i nå. Så det å forstå kompleksitet, det å forstå strukturer og det å forstå mekanismer som fungerer på toppen av de strukturene, det tror jeg vi har som en gave fra softwareutvikling. Ja. Men jeg tror det har blitt relevant for samfunnsutvikling og organisasjonsutvikling nå. Ja. Du får meg til å tenke på to ting. Det er klart, altså virkeligheten vår, den blir stadig mer kompleks, for den endrer seg også stadig raskere. Både når det gjelder, ikke sant, alle utfordringene verden står overfor, og endringer i marked, og endringer i metoder. Og jeg tror det vi snakker om i dag, med agil, agile leadership og det å bruke lean-tankegang, det er faktisk en måte å bryte ned kompleksitet på, for det trenger vi. Du vet, når vi skal lage IT-systemer som skal støtte hvordan vi jobber i en kompleks hierarkisk organisasjon, hvor alle bokser i hierarkiet har sine krav til hva dette IT-systemet skal levere. Det er en som heter Conway som lagde en lov som sa at IT-systemene, de blir like komplekse som den organisasjonen du skal støtte. Ikke sant? Du lager, og du,
Det blir jo nedtrekksmenyer med 100 menyvalg for det du skal tilpasse deg alle disse ulike behovene. Og det vi gjør med Lean tankegang, det er egentlig å se på tvers av siloene og bryte ned siloer og se på hva er det kunden egentlig har behov for. Og nå går dette med softwareutvikling mye mer imot en strategi hvor det er mer sånn app-mentalitet. At du finner ut for en kunde eller kundegruppe, hva er det akkurat de trenger som kan gjøre dem begeistret. De får jobbene sine gjort ved hjelp av akkurat denne appen. Ikke sant? I stedet for å lage sånn kompleks ting som skal støtte alt. Hvor kunder må forstå organisasjonen før de får brukt systemet, ikke sant? Ja. Ja, helt enig. Men du, vi kommer tilbake til Conway og tankegangen rundt Lean, men jeg har lyst til å spørre deg for å avbalansere all den kompleksiteten som kommer fra den digitale siden av livene våre. Ja. Så holder du på med flere hobbyer, blant annet folkedans, hvor du har fått meg til å danse folkedans på 17. mai, og det er min favorittdel av 17. mai-speiring. Og folkedrakter, og så lager du opera av og til for studenter. Eller operaball. Veldig kort om det. Operaball til og med. Så det er jo lenge siden at jeg var sånn aktiv med dette her, men i studietida så lagde vi jo en egen studie, eller sånn studentforening, som vi kalte Tårnseilerne. Fordi at vi var en gjeng som tenkte at vi skulle lage arrangementer som var så, ikke sant, så store at dette med tårnseilere, det er en fugl som bare kan kaste seg ut for store høyder. Så det er liksom bare å gå for drømmen. Og vi skapte operaball, som vi i mange, mange år samlet 800 studenter. Ikke bare til en kveld hvor de så opera og hadde ball etterpå, men hele måneden på forhånd så hadde vi dansekurs og maskekurs og kurs i kostyme fra for eksempel hvis operan var 1700-tallet da. Vi hadde sykurs med krydolinekjoler, altså det tok helt av. Og så ble vi så gode på det at vi også måtte lage litt flere arrangementer, så vi hadde jo Dovregubbens hall med store promenadekonserter. Og ja, det var en helt fantastisk gjeng, og vi holder jo sammen fortsatt. Vi skal blant annet på Opera Galskap i morgen med Eir Inderhaug, som var en av de som vi fikk med på Dovregubbens hall og promenadekonsert, da hun fortsatt var ukjent da. Så det var kjempespennende tider. Jeg var vel med og arrangerte dette her i hvert fall i 15-20 år. Det var utrolig kule ting, Sigma. Jeg husker, altså jeg har sydd en kjole i mitt liv, og det var min ballkjole for operaballet, som var basert på Traviata, og da hadde vi noen sånne italienske 1700-talls modeller som vi skulle etterape, og kjolen holdt det akkurat den ene aften, men det var en helt vanvittig flott aften, med fakler fra gamle operan til gamle logen og danse hele natta. Ja, og intimkonserter i alle salene nede i den gamle logen med korkonserter og dans. Altså, ja, det er magisk. Du vet, det skal være i februar igjen. Ja. Så det er noen av våre arvetagere som har tatt dette videre, så det kjører fortsatt. Men du, det er også et veldig godt sunnhetstegn at det lever videre etter dere. Det er fantastisk. Ja. Men du, Sigma, så du sa du har vært fascinert av best practice hele tiden. Så hvis jeg drar dette her nå over og tilbake til Agile og Lean. Ja. Mitt første spørsmål er at jeg blander de to begrepene, Agile og Lean, og så blander jeg det vel egentlig litt grann med best practice også. Kan ikke du hjelpe oss å rydde opp i de tre begrepene først? Ja, skal jeg ta det siste først? Best practice, det er jo å finne ut hva er det de som virkelig får til gode resultater, hva konkret er det de gjør, hva kan vi lære av det? Og hvis vi da går over til Lean,
For der hadde du jo masse best practice. Det som var med Lean, det kom jo fra Toyota, men Toyota brukte ikke begrepet Lean. De hadde krav på seg i etterkrigstiden om at de, for å produsere biler, så var de nødt til å tenke annerledes, for de hadde ikke råd til store lagre, sånn som Ford produserer for lager og så venter på at kanskje kommer det kunder. Så de fant en ny måte å jobbe på, hvor de først sjekket hva er det kunden har behov for, og så modellerte de verdistrømmen, som de kaller det, fra kundebehov oppstår til den er levert, og så fokuserte de så mye på den verdistrømmen at de optimaliserte hvert eneste sted det som vi kaller flytenheten. I Toyotas perspektiv så var det jo biler som ble produsert, så flytenheten, hver gang det stoppet opp, hver gang det ble noe feil, så lærte de opp hele staben sin til å si at da må vi si fra. De hadde noe sånn anden cord som de kunne dra i en snor i tak og stoppe hele produksjonen for å rette feil, sånn at det ikke forplantet seg ut i kunden. Så dette fokuset på verdistrøm og flyt, og flere andre ting med hele kulturen for å få dette her til. Dette kaller jo de Toyota Production System. Men dette skapte så stor kvalitet på bilene, at det var ikke før på i 1990 at forskere, eller de dro vel ned noen år før og forsket på hva i all verden er det de gjør. Og så de forskerne som da hadde forsket på dem, de brukte navnet Lean når de ga ut bøker for å forklare hva det er Toyota gjorde. Så Womack & Johns og en som heter Rose, de kom med da The Machine That Changed the World og bøker som definerte Lean som konsept. Så dette var jo i 90 og 96. Og Agile, hvis jeg bare tar overgangen til det, disse konseptene, den tankegangen med flyt og verdistrømmer, den ble nok da adoptert av en del softwareutviklere som virkelig skjønte dette konseptet. Og de sto jo i sånne typisk fossefallsprosjekter når de skapte software, hvor det var liksom alle kravene kom inn i starten, og så ble de satt i et år inn i et rom, og så skulle de levere noe, produksjonssette noe på slutten av året. Altså, hvordan kan vi tenke annerledes? Og på en hyttetur i Utah i 2001, så kom en del softwareutviklere sammen og skapte det Agile Manifesto. Og det de egentlig har der er samme tankesettet, altså dette Lean- og verdistrøm-tankesettet. Hvordan kan vi bryte ned software til små biter, funksjonalitet, som kan være flytenheter, akkurat som bilen i Toyota, flytenheten gjennom en verdistrøm. Sånn at vi først sjekker at liksom, dette er kravet, og så får vi det gjennom og produksjonssetter, eller i en stund klarte de ikke å produksjonssette, men med DevOps klarer de det også. Og så sjekke med brukeren at de faktisk er det dette du ønsket å ha. Og da med fokus på å optimalisere denne verdistrømmen innen softwareutvikling, så har de altså brukt Lean-tankegangen og Lean-verktøy i softwareutvikling. Mange spørsmål her som jeg har lyst til å be deg om å hjelpe meg å forstå bedre. Så det første er det jeg tenker... Når du snakket om fossefallsmetoden, tanken der er at du deler programmet kanskje i noen på en måte stages da, eller faser, ikke sant? Eller du deler produksjonen din, men så er det sånn at det er veldig lite tilbakekoblinger, så du gjør ferdig dette, og så går det over til neste fase, og neste fasen får bare forholde seg til det de har, og liksom vannet flyter ikke oppover i fossen, bare nedover. Mm. Og derfor er det ikke en spesielt lærende prosess, og det Toyota fikk til med denne her Anden Cord var å liksom
kunne melde tilbake, så man rensket opp vannkvaliteten lenger opp I fossen, ikke sant? Sånn at man fikk noen form for filtre, og informasjon fløt litt mer sirkulært. Så det mye mer lærende prosess, og mindre konserverende, ikke sant? Ja, og I fossefall så har du, altså hva, hvis du tenker flytenheten der, da har du en kjempelang, altså en liste med krav på 500 ting, og så skal den hele den flyter samtidig ned fossen. Altså, vi lager først alt av software-moduler, og så begynner vi å tenke på det tekniske, og så begynner vi, og til slutt så skal vi teste ting som laget for et halvt år siden. Du har ikke noen flytenhet som lett å få igjennom for å få raske tilbakemeldinger. Du får ikke tilbakemeldinger før det har gått et år, Og da kompleksiteten så stor at du aner ikke hvem som har utviklet denne modulen, eller hva som egentlig gikk feil. Så det, jo mer vi tenker over disse fossefallsprosjektene, jo mer utrolig det at vi, altså at noen av dem har lykkes. Og det ganske komplekst. Ja, husker du Bjørn Kirkerud og Simula-kursene våre? Og yes. Simula en innovasjon fra Norge som jeg har egentlig glemt å snakke om I de siste årene, men verdens første objektorientert programmeringsspråk og utrolig viktig og flott innovasjon. Og ja. Det han prøvde å få oss til å, sammen med Ole Johan Dahl og Kristin Igor, som var hovedmødrene til prosjektet, Dette konseptet med at programmene blir så fort så veldig komplekse at du til slutt ikke kan navigere dem. At det var et sånt ordtak at enten kan programmet ditt være så komplekst at det ingen opplagte feil, eller så kan det være så enkelt at det liksom opplagt ingen feil. Ja. Sånn at det å bryte ned de store tingene inn I mye mindre ting som lever et slags uavhengig liv som håndterbare, det også noe som har med Lean og Agile å gjøre? Ja, det nettopp det, for da får du hver håndterbare funksjonalitet. Den lager du, og så ferdigstiller du den. Altså du helt fra behovet blir klarlagt, det dette virkelig brukeren trenger? Og så sendes det inn til et agilt software-team som for eksempel utvikler ved hjelp av, altså bruker Scrum-metodikk da. Og da har de en product owner som sørger for at, ja, dette nå den prioriterte funksjonalitet som dere skal sette I gang med I neste sprint. Og så jobber de for eksempel I 2 uker slotter. Og så har de en liste fra product backlog som blir da satt inn I sprint backlog. Og det bare kun de funksjonalitetene som viktigst de skal fokusere på. Og så tar de tak I en og en ting av det, og ferdigstiller. Og så får de feedback fra kundene med en gang, det dette her du ønsket deg? Ser dette bra ut? Og da får du læring. Og på den måten så kan de for det første skape verdi langt raskere, fordi at det blir litt og litt ferdig. Så verdiskapningen, den venter ikke helt til slutt. Altså I fossefallsprosjektene så var vi jo kjempespent. Hva I all verden blir dette nye produktet som lanseres på 1. desember? Nå har de holdt på I et år, ikke sant? Ingen hadde sett det. Mens I agil softwareutvikling så får du hele tiden sett litt og litt funksjonalitet. Og så får du sagt, yes, dette ser bra ut. Og da blir du også langt bedre til å lære. Du kan ta feedback, og du kan se at ok, dette her funket ikke, vi må ta det tilbake. Og vi kan respondere på endrede kundebehov. Og så tenker jeg, altså du snakker da om tilbakekoblinger. Du snakker om denne modulariteten, hvor du bryter det ned I håndterbare chunks, størrelser. Du snakker også om og begrense avhengighetene. For eksempel når det en stor bolle spaghetti, så det kjempevanskelig, og endrer du, river du liksom I et tråd på den ene siden, I en spaghetti på den ene siden, så blir det bare kaos hele veien. Ikke sant? Så det blir også veldig skjøre, veldig forsteinede systemer. Ja, og vanskelig å kunne respondere på endring, for gjør du endring ett sted, så kan det få konsekvenser alle andre steder, og du vet ikke helt hvor, ikke sant?
Så det så heller minske avhengigheter og også sørge for at du skaper ekte verdi, at du har en feedback-sløyfe. Og jeg studerte jo kybernetikk, tok det som hovedfag, så det kanskje noe av det som gjør at... Systemteori, ikke sant? Dette å få raskt, altså finne ut hvordan kan jeg få gode høy kvalitet på tilbakemeldinger raskest mulig, sånn at jeg kan gjøre endringer. Ja, og det du bygger det et slags Lego-system da, om du vil, hvor du kan lett på en måte dunke eller endre farge på en av blokkene, eller forbedre en av blokkene, uten at hele systemet må forkastes. Ja. Og så har jeg lyst til å spørre deg, men det høres egentlig veldig flott ut i teorien, men i praksis, det å bryte ned en kompleks problemstilling i et sett med mindre problemstillinger, det å virkelig forstå problemet, det er jo det som er så utrolig vanskelig. Så hvordan kommer man i gang? Du kan si det er vanskelig, men det er jo også helt essensielt for oss å... Hvis du ser alternativet med fossefallsmetodikken, det er i hvert fall ikke noe bedre når du tror du kan gå og snakke med altså, alle ulike avdelinger og få inn alle typer krav, og så prøve at noen gruppe setter seg og sorterer kravene i shall have og must have og should have. Og så skal man overlevere det til en annen gruppe som skal tolke disse behovene på sin måte. Og så tar det kjempelang tid før du får feedback fra noen. Så i agil softwareutvikling, så alt er jo avhengig av at du har de riktige personene med i teamet, og at du har kunder som virkelig ønsker dette nye produktet, som kan si noe om behovet. Så det å engasjere ekte, skal du lage et IT-verktøy som støtter leger og sykepleiere på et sykehus, så må du for all del ha ekte folk å snakke med, som kan gi tilbakemelding på er det dette vi trenger. Det er jo noe av kunsten. Finns det noen regler da for hva er det som er håndterbart stort? Altså hvor store skal disse komponentene være? Jeg tror hvert software-team de finner nok sin egen praksis, og de av og til så prøver de å estimere hvor stor er denne jobben, for det er ikke alltid man klarer å estimere det på forhånd, eller når det er et krav, hvor mye koding trenger vi for å få det til. Kanskje det dukker opp flere ting. Så altså det kan være noe så enkelt som å lage en knapp, eller det kan være mer avanserte ting. Og så er det noe med at de lærer, etter hvert som de jobber på denne måten, så lærer de å bli bedre og bedre på å bryte ned i håndterbare enheter som skal utvikles. Og over tid så blir de dyktige også på å estimere omtrent hvor mye klarer vi på disse to ukers sprintene. For det kommer av erfaring i måten å jobbe på det. Men det jeg vil til, Sigma, er at vi snakker om folk som lager software her. Jeg tror at denne metodikken er like verdifull for folk som lager tjenester som bare involverer mennesker, eller altså hvilken som helst organisasjon som skal gå fra sånne store monolittiske siloer, ikke sant, som styres med treårsstrategier, til mer disse selvstyrte tverrfaglige team som leverer på oppgaver. Og det du sier er at dette her er ikke bare outside in, ikke bare mer modulært, ikke bare mer tilbakekomblende og lærende produksjonsmetode, men det er rett og slett en mer sånn fleksibel måte å organisere seg på, og det må ledes på en annen måte også. Forstår jeg det riktig? Ja, der har du jo noe av essensen i dette her, og det er så, ja, når du sier at du forstår at dette her kan jo brukes på alle andre områder, og at det har med ledelse og en helt ny måte å jobbe på, det er nettopp, altså der kommer vi inn på essensen med ja, agil ledelse og mer smidige organisasjoner. For dette er jo konsepter fra Lean, som er brukt i fabrikker og sånt nå, så har vi brukt det innenfor softwareutvikling og DevOps. Men vet du hva
Altså, Silvia, min største bekymring med dette her, DevOps jo noe som gjør at de kan lansere programvare 200-300 ganger, kanskje flere hundre ganger raskere enn andre organisasjoner. Og samtidig, når de kan lansere programvare mye raskere, og så går det sjeldnere feil enn i tradisjonelle organisasjoner. Og når det går feil, så klarer de å rette det opp 2000 ganger raskere. Fordi at da vet de jo, ikke sant, det er et team som følger med på sine features som de lanserer ut, og ser om noe går feil, og så tar de tak i det med en gang. Men hva skjer når vi får sånne softwarefabrikker hvis ikke virksomhetene også omstiller seg til en slik hastighet å jobbe i? Altså, hvis ikke ledere, hvis ledere skal på virksomhetsnivå skal fortsette å sitte med liksom, veldig firkantede måter å jobbe på, og du må ha autorisasjon for alt mulig, og holde kontroll, da, så kommer det ikke. Altså, alt av forskning hittil på DevOps viser at det må en helt annen type ledelse til for å lykkes. Vi kommer tilbake til eksempler på det vi snakker om nå. Litt av målet vi learn her med noen av disse her kursene er å gi folk et slags nytt vokabulær og bløffe litt rundt agile, om ikke annet. Så vi har snakket om best practice, vi har snakket om lean og vi har snakket om agile. Og så har du underveis nevnt flere ting, sånn som Scrum, DevOps og Design Thinking. Kan ikke du bare hjelpe oss å forstå hva de tre tingene betyr før vi avslutter denne første seansen? Yes, hvilken skal jeg starte med? Scrum. Scrum. Så da Agile Manifesto var på en måte, det kom som sånn, å ja, vi må jobbe litt annerledes, vi må jobbe mer agilt, så ble det jo da raskt adoptert av en rekke organisasjoner, og det som ble best practice, måte å jobbe agilt på for softwareutviklere, den metodikken kalt Scrum. Og den en veldig enkel metode å forklare, men ganske vanskelig å etterleve. Og forklaringen, det at det egentlig bare tre roller i, du har en product owner som hele tiden har kontakt med kunden for å spesifisere disse kravene som skal være i product backlog. Og så har du teamet, som typisk altså Scrum-teamet, som ja, kanskje fem personer eller noe sånt. Det ikke for stor gruppe, 5-6 stykker. Og de jobber i sprinter på cirka 2-3 uker, fast hele tiden. Det en del av Scrum-metodikken. Og de har et møte med product owner for å finne ut hva det vi skal jobbe på i neste sprint. Og så bruker de, altså tar en og en ting derfra og passer på få det ferdigstilt. De har ofte en sånn begrensning på hvor mye arbeid de skal ha på en gang, så de slipper multitasking og heller fokus på ferdigstilling. Og så demonstrerer de for kunde ved slutten av hver sprint. Og så det gjerne en agil coach eller en scrum master som hjelper dem med metodikken. Altså hjelper med det menneskefokuserte, måte å jobbe på, hjelper dem kanskje med å kjøre retrospekt på slutten av hver sprint, se hvordan funket teamarbeidet vårt. Og målet for Scrum Master å gjøre dette teamet mest mulig selvstyrt. Så etter hvert så kan det bli mindre og mindre å gjøre for Scrum Master, sånn at man kan være coach for flere sånne Scrum-team. Kan jeg bare spørre deg noe her? Ja. To ting jeg sitter og tenker på nå. Jeg husker min første jobb i Fast, det var min første jobb i på måte, privat næringsliv. Jeg var veldig mye i akademia og forskning før det. Og jeg hadde fått et veldig bra råd av min sjef, og jeg lurte på liksom hvordan jeg skulle angripe. Jeg fikk oppgave i å lage best practices in search, altså søk innenfor informasjonssystemer. Og det er det vi leverte, og vi skulle dokumentere og hjelpe våre kunder med å jobbe utifra en sånn best practice metodikk. Og så sa han veldig tydelig at Silvia, det veldig viktig at du har noen i stedet for å koke havet da, så sa han at det veldig viktig at du har noen suksesshistorier relativt tidlig som du kan bygge på og lære fra. Ikke sant? Så jeg tror han var min scrum coach. Og det andre som jeg har lyst til å nevne, at
når jeg hører deg snakke om disse Scrum Teams og Sprints, det ene at det skjer såpass nært at alle må skynde seg, og alle må liksom, alle vet hva de skal gjøre, og det skal skje relativt snart. Ikke liksom, av og til når oppgaven så stor, så bruker man litt for lang tid å komme i gang. Ja. Og finne retning, ikke sant? Men det også lettere kanskje å holde hverandre ansvarlige, og så at vi vet nøyaktig hva de andre skal gjøre, og at det ligger en sånn teamdynamikk, hvor du skal levere, men de andre skal også levere. Mm, det klart. Og så vi har nå som team felles mål, og vi har klart for oss hva det vi skal lage denne sprinten, for det sjekker vi ut og stiller spørsmål med product owner. Og så dette med å skynde seg, det egentlig litt sånn motsatt. Vi vil heller at det skal bli jobb i en steady pace, altså ikke... Ja, for det at hvis det blir hastverksarbeid, så blir det jo feil som forplanter seg til dyre ting vi må rette opp når produktet lansert senere. Så det å faktisk jobbe i et tempo som komfortabelt for dette teamet, og bygge teamet til å være sånn, ja, det blir jo gjensidig avhengig av hverandre, og de har massevis av practice for eksempel hver gang jeg ferdig med kode, så har jeg en av mine kolleger og gjør en sånn peer review, sånn at vi sjekker hverandres ting, ikke sant? Og vi har fokus på hvordan kan vi forbedre måten vi jobber på i teamet, hvordan kan vi liksom trives bedre. Så felles, og så får du jo kontakt med kundene, og hver gang de har en demonstrasjon for kunder, hvis de gjør dette riktig, så er det veldig viktig å ha en god, bygge god relasjon til disse kundene, sånn at de kan få feedback med kvalitet. Hvis du har sånne skrømteam som kjører uten denne demo for virkelige kunder, så blir det jo som å kjøre en sånn kontrollloop uten kontrollfunksjon. Altså da kan det gå i feil retning. Så det er jo helt essensiell. Men du, utrolig fint å høre på deg. Vi tar veldig kort DevOps og design thinking, og så skal vi snakke mer om hvordan de ser ut på kundeeksempler. Ok? Ja. Så veldig kort om DevOps. Agile, altså den måten å jobbe på i Agile med Scrum-metodikk og andre også metodikker, det ble jo mer og mer populært å jobbe sånn, og best practice. Altså det ble noe som etter hvert de fleste organisasjoner skjønte at det var langt bedre enn fossfall. Men så fikk de ferdigstilt programvare i utviklingsmiljø, og så kommer de til drift. Hva skjer, Silvia, når du da kommer, du, jeg skal gjerne ha satt noe i drift i dag. Hva sier driftsavdelingen da? Ja, da sier de kom tilbake om 3 uker når jeg har tid. Ja, og stopp, og dette stor risiko, og dessuten så må vi ha KAB-møte på torsdag neste uke, send inn forslaget, ikke sant? Har vært ganske rigid før du får produksjonssatt noen ting i sånne tradisjonelle IT-miljøer, fordi at kompleksiteten i infrastrukturen på serverrommet har også vært enorm. Sånn at bare en liten endring et sted kan gjøre at andre tjenester går ned. Og det har jeg jo erfart selv også når jeg hadde ansvar for... Da jeg startet på Veritas, så hadde jeg ansvar for 9 webservere. Og alle var satt opp forskjellig. Og en servet intranettet, en servet internett og utsiden, og ikke sant? En var satt opp for test. Og hvis jeg skulle kjøre en patch på et sted, og det funket der... Så ville ikke det være det samme som at det funket på den andre maskinen. Den kunne plutselig gå ned. Altså, for alt var så komplisert. Og det som har skjedd med DevOps, det at sammen med cloud computing, sammen med en hel masse teknologiske konsepter, da. Dette startet egentlig med en frustrert softwareutvikler, som bare, han heter Patrick Dubois, og kom fra Belgia, og jobbet med Scrum så lenge, og så den
dette her frustrasjonen med å ikke få produksjonen satt. Altså, vi må kunne tenke annerledes innenfor drift også. Og så satte han i gang, altså egentlig så han på en konferanse, så han at det var satt opp en sånn rundebordsdiskusjon med agile tankegang i drift. Og så gikk han på den. Men der var det jo ikke noen, fordi at han, Andrew Sheffer, som hadde kalt inn til denne, han hadde jo ikke fått noen respons. Og dette var vel i 2007 eller noe sånt nå. Så ja, dette var jo... Men så klarte han å lete opp Andrew Sheffer. Og så begynte Patrick Dubois og han å prate om, og så startet de en LinkedIn-gruppe for å diskutere dette med å få mer agil måte å jobbe på over i drift også. Og etter hvert... Så begynte dette her, altså i starten så var det lite interessant interesse rundt det, men så var det vel en sånn foredrag med Flikker, tror jeg, som hvor på en sånn agil konferanse hvor Flikker hadde et foredrag hvor det virkelig spilte ut rollene mellom utvikling og drift, hvor utvikling kommer og vil ha endring, og så han, det var to stykker som holdt dette foredraget, det ligger på YouTube fortsatt. Og så du kan finne det. Og de satte i scene disse her, hvordan utviklerne vil jo pushe det ut, og drift sitter der og sier stopp. Og da var det bare sånn, dette her, dette må vi ha mer fokus på. Og så begynte, satte de i gang, altså de kalte sammen både utviklere og driftsfolk, til noe altså som de kalte da, eller Patrick kalte det, DevOps Days. For å få mer fokus på hva kan vi gjøre for å få ting, altså software helt ut i produksjon. Og dette var vel i 2009-2010, så det er jo gått 10 år det også, men på de 10 årene så er det skjedd enormt mye på dette her, hvor leverandører har brukt skytjenesteteknologi. Tenk deg at du liksom leverer plattform som en tjeneste, og det blir standardisert. Hver tjeneste, når du lanserer software, så får det sin egen infrastruktur, sånn at det ikke er sånn at det kan skade andre tjenester. Og så bygge sånn at du får det de kaller trunk-based development, en sånn pipeline hvor det er deres infrastruktur. De setter det automatisk i konfigurasjon. De får automatisk integrasjon med at det passer sammen med det som er der fra før. Automatisk build, automatisk test, sånn at det kanskje kjøres hundrevis av tester før det da produksjonssettes, ikke sant? På en trygg måte i på et sånn plattformteknologi hvor det ikke kan skade andre tjenester. Så du bryter ned kompleksiteten der også. Og så setter du på monitorering, bruker big data, AI, og sånn at du kan oppdage med en gang dersom noe du har lansert ut i produksjon ikke funker. Og så har du kanskje programmert inn sånne knapper, feature toggles, for å slå det av med en gang hvis det ikke funker. Så egentlig så bygger vi bryter ned kompleksitet ved å så igjen se på verdistrømmen helt ut i produksjon. Til kunden har fått det de vil. Du, Sigma, for å være litt tro til formatet vårt, så stopper vi første foredrag her, og så skal vi gå inn i dybde på design thinking, både egentlig gjennom eksempler, men ikke minst når vi snakker om verktøyskassa, for det vi har snakket om i stor grad hittil er egentlig noen av grunnleggende verktøy som man bruker i Agile. Tusen takk så langt. Bare hyggelig.